Hei, jeg heter Endre, og sammen med Gisle Nordmann Melhus har jeg skrevet Dyrenes detektivbyrå. Nora er detektivaspirant i Dyrenes detektivbyrå. Byrået består ellers av den pensjonerte og litt slitne mesterdetektiven Carl Berner, og av den hyperaktive minken Mirja. Nå skjer det ikke så veldig mye kriminelt i Nordlund der dette byrået er, men en dag blir en kattunge kidnappet. Og ikke nok med det, Nora blir selv mistenkt. Kan Nora og hennes venner i Dyrenes detektivbyrå klare å finne ut hvem som er kattenapperen? Svaret får du i Dyrenes detektivbyrå, kattenapperen.